må ta stilling til. Det stor variasjon i både pris og kvalitet på saler. Det ikke alltid så lett å se på en sal hvorfor den ene modellen så mye dyrere enn en annen. Ofte ligger forskjellen i materialene som brukt inne i salen. Slik ser en sal ut inni når man har tatt salputen ut. Det vi skal merke oss at det stålforsterkninger her. At det stålforsterkninger i forsviseren. Slik at den ikke knekker. Det ligger en stålplate på undersiden, og det ligger en stålplate på oversiden, som dekket av dette skinnstykket, slik at det ikke skal skjære gjennom disse båndene som faktisk former setet i salen. Hvis disse båndene blir for slakke, så vil rytterens vekt bli plassert direkte ned på salbommen, og derved bli transportert rett ned i hesteryggen. Jeg kommer stadig vekk tilbake til bompunktet og lommen under kappa. Her. Der slutter forsviseren. Her ligger bompunktet. Hvis vi tar puta ut, så ser vi at bompunktet slutter her, og at det fleksibelt i bånd. Under her skal det ikke være trykk. Hvis det trykk under her, kan det tyde på at salbommen for trang. Her har vi åpnet en annen sal. Vi ser forskjellene på denne salen og den forrige. Vi ser på kvaliteten i materialene. Vi ser at dette en hel trebom. Den ikke laminert, ergo så den mye svakere. Den har også knekt. En annen ting at vi har ikke plass til fingrene mine under her. Og når vi da får en rytter i setet, så sitter vi nedpå. Det vil si at du blir sittende ned på hesteryggen gjennom disse, som heller ikke kledd med skinn, for å forhindre dem fra å skjære gjennom setebåndene. Her har vi også en stålforsterkning i forsviselen, som ikke ligger på oversiden. Det ligger ikke noe metall her. Denne har også knokket. Det ikke bare treet, men det metallet som har knokket. Når vi legger vekt i salen da, så ser vi at vi kan tøye forsviselen ut. Da vil den bli liggende nett på manken til hesten. Og den metallbiten her sånn, den sprekken vil ligge rett ned på mankebeinet til hesten. Dette bompunktet, som også har knekt. I det hele tatt, en sal som verdig. Et sted, det søppelkassa. Har du funnet en sal som passer både deg og din hest, gjelder det å ta godt vare på den. Når du rengjør salen, har du også en fin anledning til å sjekke at alt i orden. Se etter at sømmen bra, spesielt på steder som utsatt for hard belastning. Kontroller at hjortestroppene godt festet i salen. Om du har en stigbelølås som skal åpne seg dersom uhellet ute, må du passe på at denne låsen ikke sitter for hardt. Da bør leddet smøres. Putene bør også sjekkes. De klumpete eller harde? Har stoppen blitt ujevn eller putene blitt usymmetriske, kan tiden ha kommet for en tur til salmakeren. Sjekk også at bommen hel. Den skal ikke gi etter for trykk ved forsviselen. Så begynner selve rengjøringen. Til dette bruker du en bøtte lunket vann med litt vanlig klesvaskemiddel oppi og en ren klut. Fukt kluten lett og vask bort all skitt. Om skitten sitter godt i læret, kan du skrape det forsiktig bort med en mynt.
Under garvingsprosessen blir dyrehuden tilsatt fett som tran og talg for å gjøre det mykt. Fettmengdene i læret må opprettholdes kontinuerlig, fordi varierende temperaturer, vann og generell slitasje tørker ut læret. Smøring er derfor veldig viktig. For å få tilført læret fett i dybden, bør du bruke en lærbalsam eller et lærfett. Denne bør inneholde animalske fetter som bivoks eller lanolin. Produkter som inneholder silikon bør unngås, fordi silikon vil tette porene og svekke sømmene betraktelig. En god balsam vil forhindre uttørking og bevare lærets styrke og smidighet. Når du skal smøre utstyret ditt, bør du bruke balsamen før du bruker saltsåpen, fordi såpen lager en hinne som vil hindre fettet i å trenge inn i læret. Lærolje er et veldig kraftig smøremiddel som ikke bør brukes med mindre læret er så tørt at det har begynt å sprekke. Det er spesielt viktig at man ikke bruker olje på salputene. Oljen vil trekke gjennom læret og komme inn i stoppen på salen, og dermed vil stoppingen klumpe seg. Etter at balsamen har tørket, brukes saltsåpen. Denne lager en beskyttende hinne som hjelper til å holde skitten ute og balsamen inne. Fukt en svamp, vri den godt opp og ta på rikelig med såpe. Saltsåpen med glyserin er god smøring for læret. Om ikke læret er veldig tørt, vil man kunne bruke bare såpen i stedet for balsam. Hvis det begynner å skumme, har du brukt for mye vann, og da bør du tørke av skummet og begynne på nytt igjen. Helt til slutt kan man polere salen for å fjerne eventuelle såperester og få frem glansen. En så grundig rengjøring av salen som dette trenger du ikke å gjøre så ofte. Til daglig vil det være nok å tørke av skitten med en lett fuktet klut. Når du rengjør salen, bør du passe på å sjekke sømmer, putene og bommen. Saltsåpe er ofte tilstrekkelig som smøring, men bruker du noe annet, skal saltsåpen brukes sist.